Radar alarm. Radar alarm. I Ulstein Bridge Vision så har vi satt brukeren i sentrum, og vi har bygd opp brua rundt brukeren. Vi ser at oljeselskap fokuserer mer og mer på sikkerhet. Bro i den sammenheng er et viktig element i forhold til det å bedre sikkerhet. Vi kan kanskje ikke trekke en direkte parallell med konvensjonell shipping, men en analyse vi gjorde i fjor viste at over halvparten av uhellene som skjer skyldes en form for navigasjonsfeil. Og det viser jo hvor viktig det er å ha god brodesign. En bro er egentlig ett produkt. Det er en helhet hvor et mannskap skal samarbeide godt. Ulstein har alltid vært villig til å prøve å anvende ny teknologi. Det vi gjør med denne interaksjonsteknikken er at vi har en indirekte kontroller der vi har friheten til en touchskjerm. Dette prosjektet handler om å utvikle det beste brosystemet noensinne. Rett og slett å ta utfordringen om at det beste brosystemet finnes ikke. Målet for Ulstein Bridge Vision er sikrere, avanserte marine operasjoner. Vi hadde et studentprosjekt som vi ønsket å ta videre og gjøre noe mer ut av. Da søkte vi Norsk Designråd om DIP-midler. Uten de første midlene for å starte DIP-prosjektet, så ville ikke et sånt prosjekt med sånne visjoner som vårt hatt mulighet til å starte. Jeg tror rett og slett ingen ville gitt oss penger til å gjøre en så ambisiøs prosjekt. Det de sa i søknaden sin var at det beste brosystemet er ikke lagd ennå. Vi ønsker å se på det. De hadde også da beskrevet hvordan de skulle involvere designerne, og det likte vi veldig godt. Vi setter designere og utviklere og skipsbyggere sammen og oppnådde noe helt nytt. Vi kom på et helt nytt nivå. På dagens broer så har vi sett det at ofte så er arbeidssituasjonen veldig låste. Det vil si at stolene er veldig store og tunge, og de står gjerne i veien slik at folk må strekke seg over dem. Eller i noen arbeidssituasjoner så må du faktisk sitte. Altså du har ikke noe valg om å kunne stå i operasjoner som kanskje kan vare i 12 timer i strekk. Vi har sett på det som fullstendig essensielt å prøve å lage en arbeidssituasjon hvor folk kan bevege seg hele tiden, hvis du ønsker det. På den måten så gjelder det ikke bare å sørge for en god sitteposisjon, men du må også ha en god ståposisjon. Du må kunne stå i høy sjø. Og alle disse aspektene er tenkt på når vi har bygd denne arbeidskonsolen. Brukerne er veldig kreative. Vi har sett mange gode løsninger med påskrudde koppeholdere, en del innovative løsninger med borrelås, og også teip som er plassert strategisk over plagsomme busser og blinkende lys. Det må vi ta inn over oss. Vi har laget en bro som ikke står i veien for arbeidet til brukeren, men som heller prøver å gi brukeren akkurat det han trenger, når han trenger det. I Ulstein Bridge Vision så har vi vært inspirert av spillindustrien, av smarttelefoner, av iPad, som handler om forenkling. Bedre, lettere måte å presentere og forstå informasjon på, og også reagere på informasjon. Det vi tenkte når vi så denne broa var at okay, vi vet ikke hvor operasjonen skjer nøyaktig. Det kan hende at den skjer på dekk, det kan hende at interessen er ute ved en oljeplattform. Så spørsmålet er hvordan i all verden skal vi få informasjon akkurat der brukeren trenger det? Og for å gjøre det så måtte vi utvikle helt nye vindussystemer. For eksempel hvis det går en alarm. Med Bridge Vision så vil vi få presentere den alarmen oppe på vinduet. Radar alarm. Kaptein vil en gang se at dette her er en alarm som ikke angår operasjonen. Og kan kvittere med en enkel gest. Når jeg tar hånden over dette feltet nå, så vil konsolen detektere det, og så vil den skifte innhold. Når jeg tar hånden ut, så vil innholdet forsvinne igjen. Da kan den bare gå rett bort til knappene. Systemet vil detektere det, og jeg kan endre verdier. Slik at jeg slipper for så vidt å se ned på konsolen, jeg kan bare se rett på skjermsystemene. Og de skjermsystemene er plassert slik at jeg er nærmest mulig operasjonen foran.
Hvordan tror du at kapteiner kommer til å reagere på den nye løsningen? Altså, vi har pratet med mange kapteiner, så jeg vet at mange kapteiner kommer til å si at dette vil vi ha. Hvorfor sier du det? Jo, fordi at de påpeker mange av disse problemene med at systemet er galt plassert, og ting står i veien for utsikten, og at det er vanskelig å bruke ting. Vi har opplevd at folk ikke kan bruke systemene fullt ut, fordi de er komplekse, de er vanskelige. Bridge Function handler om å forenkle, det handler om å gjøre ting mer effektivt, og så handler det om å skape den gode arbeidsforholdene for de som jobber på båt. Ja, Ulstein er jo en av disse virkelige, vellykka maritime bedriftene våre. Og her har både ledelsen og de ansatte gått sammen om å drive en kontinuerlig produktutvikling, være innovative, gjøre ting som kanskje nesten ingen andre i verden klarer å gjøre. Og det å da gå inn i samarbeid med oss i et designdrevet innovasjonsprogram, at man bruker design som verktøy i Ulstein Bridge Vision, det er nettopp den type prosjekter vi så etter da programmet ble utformet, så det har vært et veldig godt samarbeid. Neste step blir jo, som vår visjon sier, turning visions into reality. Og det er hele tiden vår ambisjon. Vi må ha tro på at vi kan realisere og implementere dette. Så neste steg blir jo hvilke fartøy og hvilke kunder kan vi komme i inngrep med for å realisere denne nye spennende brua.